Hallo og velkommen til Hildurs Pixelart. I dag er det episode 16. Jeg har vært enda mer hæs, som dere kanskje hører. Jeg skulle bare vise dere først i starten at jeg har ordnet noen kompiser til sopp 3, bare så dere vet det. Og her begynner jeg på dagens Pixelart, som er en gul skapning. Jeg vet ikke hvor lenge jeg får til å snakke. Men vi prøver å få det til. Hvis jeg blir stille etter hvert, så er det ikke det at jeg har dødd. Det er rett og slett bare det at jeg er litt hæs. Så jeg fant ut at jeg skulle prøve å ta outline på denne karakteren først. Noe som var litt komplisert ettersom det ikke bare var svart rundt hele kanten, men det var en mørkere form av rødt og hvitt og gult og sånn her. Men jeg synes resultatet ble faktisk ganske bra. Akkurat nå ser det veldig rart ut. Men det går fint. Det går fint. Jeg vet ikke om dere ser hva det er allerede. Det gule durtene oppe på toppen er ganske... Det viser ganske godt hva det er da. Men jeg blir ikke å se det lel i tilfelle. Det er noen som er litt treg og ikke har skjønt det. Jeg vet ikke helt. Så nå tar jeg liksom bare del for del og bygger det opp. Først tar jeg den mørke delen, og så belyser jeg til slutt. Så her ser dere, den begynner å få julekleia. Og nå begynner jeg å bygge opp der det skal være armer. Det ser enda litt rart ut. Akkurat nå så ser det ut som at den har puppa, av en eller annen grunn. Det har vært litt bedre når jeg bygger på sånn da. Da ser man litt mer at det er armer. Det går fint. Og nå blir det jo enda mer logisk. Så ja, jeg håper dere har det fint. Jeg har bygd pixelart i hele dag og rydda litt kontor. Pakka inn julegaver og litt sånn der. Skal skrive noe brev etterpå. Og så skal jeg prøve å få sendt dem i morgen. Noe som jeg ikke helt vet hvordan jeg skal få til, for jeg har jobb i morgen, men vi får se. Og nå ser jo alle sammen at det er Pikachu, selvfølgelig. Det var en som spurte om jeg kunne ordne Pikachu, og jeg fant ut at ja, det kan jeg gjøre. Jeg ordnet en Pikachu i fjor også, men man kan vel aldri få ha alt for mange Pikachuer, kan man det? Vet ikke, så nå putter jeg på glowstone, og bare... legge noe teppet over. Det blir litt sånn, det ser litt rart ut når jeg ikke legger teppet over alt som er gult. Det blir litt sånn lappeteppe-aktig med den også. Og så fant jeg ut at, oi, kanten er jo hvit. Det vises jo ikke. Så jeg prøvde å legge noe annet. Og det vistes greit på kartet, men det så ikke så pent ut. Så derfor tok jeg jernblokket til slutt på den ytterste kanten. For det så ganske greit ut, både... Jeg tenkte sånn, i det virkelige livet. Men når man ser pixelarten, og det ser også ganske greit ut på kartet. Så da gjorde jeg det. Og så er det bare å flyge tilbake for å se. Vi begynner å nærme oss, sånn at det er fullt på den der ene delen vi har drevet å bygge på. Så det er jo spennende. Vi kanskje får til å ta de to delene, den ifra i fjor og den ifra i år, og sette dem sammen, tenkte jeg. Vi satser på det. Så dere får ha takk for at dere så på, og så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!